Hei sann, velkommen tilbake. Vel, i dag har jeg lyst til å si noe mer om at YouTube deaktiverer kommentarene mine på kanalen min. Det er kanskje fordi at de tenker at de er litt negative, og at de ikke vet hvordan jeg reagerer på dem. Men det hadde vært hyggelig om jeg fikk sett noen av dem. Dere kan også skrive i kommentarfeltet hva dere syns. Dere kan også like og abonnere, og trykke på bjellen når dere vil at jeg skal legge ut nye videoer. Så ses vi i neste video.